så på pulsen, den vinner 34-30 over Nærbø I første kvartfinale. Din korte oppsummering? Veldig bra. I store perioder så det litt perioder hvor vi sliter litt bakover og slipper inn litt enkle mål, men jeg synes egentlig at vi solide gjennom hele kampen. Du har fått en påskjønnelse for 300 kamper på toppnivå for Arendal. Hva tenker du om å spille 300 kamper? Ja, det ganske mange nå har funnet ut, så det klart det kjempegøy. Det jo snart 10 sesonger, så det en gøy liten påskjønnelse til å ta med hjem til kona. Det kona som får det? Ja, det må det. 7 mål på deg da? Ja, det var bra. Det var... De lå offensivt, og det passet meg egentlig veldig bra, og samtidig som vi klarer å få på fart I ballen, og da får vi de hullene som vi kan løpe I, så det veldig bra.